Tusen takk for den fine introduksjonen. Da skal jeg bare koble litt om her. Nå har du sagt mer eller mindre det samme som jeg skulle si da. Men jeg tenkte å dra gjennom det her likevel. Du sa at du trenger også tillit i, i en digital verden. Jeg vil dra det så langt som å si at du trenger mer tillit i en digital verden. Så her er det et mulighetsrom også for revisorer. Og siden jeg har fått litt god tid i dag, så tenkte jeg å starte narrativet, om du vil. Ingen klikker. Fire. Jeg trodde jeg hadde en annen lomme, men det er ingenting her. Sånn kanskje den beste. Den ligger ikke i din lomme plutselig, det hadde vært rart. Ja, jeg tenkte å starte historien 4500 år før Kristus. Og det her er et tempel i Sumer, nå i Irak, hvor man da ga offringer inn, og ga altså for skyr og korn inn til dette tempelet, hvor da presten hadde en form for fest, men også hvis det var uår, så tok det og delte ut igjen, så var det en sikkerhet i samfunnet med å dele, gi noe inn og få tilbake når du trengte det. Det var noen som kom på da ideen om at hvis de brukte en leirtavle til å tegne et lite korn, og så liksom begynne å sette streker opp, eller kyr og så si antall, så kunne de vite hvor mye de hadde inni dette varelagret sitt, eller tempelet da. Og det kunne gi store fordeler, for da visste de litt av hva de hadde å tilby og hva de hadde å gå på. Dette var før man hadde skriftspråket, og det var egentlig da starten av det å bokføre og begynne å føre lister over ting. Og i dag så brukes det å føre lister til det meste, som hvem som eier eiendom, hvem som er ansatt i et firma, og så videre. Lister er egentlig det som er essensen i samfunnet, vil jeg si. Det er de økonomiske og sosiale forholdene som er, og det er det som er det vi kaller et samfunn i dag. For lenge siden, når vi begynte å føre disse listene, så førte vi våre egne lister. Og hvis vi tar penger som eksempel, så var det sånn at jeg skrev ned «Jeg skylder deg 100 kroner», og så skrev vedkommende ned «Han skylder meg, Jon skylder han 100 kroner». Og hvis alle gjør helt rett, så fungerer det systemet kjempebra. Det er effektivt, du trenger ikke noen sentraliserte ledd, og det fungerer overalt i verden, bare du har en papirlapp med deg. Problemet er jo at enten du mener å jukse, eller at det skjer en feil, så kan det plutselig være sånn at den ene mener at du skylder 100 kroner, mens den andre er uenig. Så det vi gjorde da, var at vi begynte å få sentraliserte ledd, som førte disse listene for oss. Og fordelen med det, det var litt mer arbeid, og de tok en fee, men fordelen var jo selvfølgelig at begge var sikre på at det var sant det som ble sagt. Så du sa bare, han skylder meg 100 kroner, og så er alle enige om det, en universell sannhet. Og når jeg er rundt og selger blockchain, for å kalle det det, så merker jeg at det systemet vi har der, med institusjoner som gjør et arbeid på vegne av oss, så har vi en voldsom tillit til det. Vi mener, altså, hvis jeg begynner å si at vi kan gjøre ting litt enklere, mer effektivt, så er som regel svaret, ja, men den løsningen vi har i dag er jo ekstremt effektiv, og det er aldri feil. Det er verdens beste system. Men det er jo ikke sannheten, så du tar på en måte å romantisere samfunnet i dag opp mot en potensiell konkurrent til måten vi gjør det på. Vi har jo da for eksempel regulering for å passe på at disse listene blir ført riktig, og at alle gjør det på samme måte. Vi har tilsyn for å passe på bedre at faktisk folk følger reguleringen. Revisorer, og selvfølgelig da intern revisjon for å passe på å ikke tråkke feil og ende opp med noen bot. Og vi har alltid på en måte beveget oss mot denne institusjonaliseringen, med tanke på at vi har beveget oss mot sentralisering. Vi startet med små kongedømmer, som vi da la under oss i nasjoner, og så har vi hele tiden bygget opp på nivå, opp på nivå, opp på nivå, i hierarkier, og det er da måten vi effektiviserer samfunnet vårt på. Så hvis vi igjen tar penger som eksempel, to personer skal overføre penger frem og tilbake, gjør det gjennom en bank mye enklere, slipper å føre lister og kan ha tillit til at dataen som banken har er rett. Men når da folk er i andre banker,
hvordan kan du da overføre penger mellom hverandre? For da må de ha tillit til hverandres banker, og det blir vanskelig med en gang. Og dette var jo realiteten når penger ble oppfunnet, at folk hadde hver sine banker uten at de liksom, kunne brukes på tvers av landegrenser. Hvis noen kom til deg med noen kinesiske ting fra en bank som du aldri har hørt om, vil du ta imot de? Sannsynligvis ikke. Hva gjør vi da? Putte noe på toppen, en sentralbank. Og hvis vi vil effektivisere dette enda mer, så at hele EU skal raskt kunne overføre penger internasjonalt, da putter vi noe på toppen av det igjen. Da har vi da sentralbanken i EU, og sammen med USA. Så dette på en måte da en tidsakse over hvordan vi beveger oss mot sentralisering. Jeg snakket om småkongedømmer og nasjoner som da har blitt om til unioner etter hvert, banker som har blitt om sentralbanker, og så har vi da i nyere tid fått moderne byråkrati, og mellom her så får vi da dobbelt bokføring funnet opp rundt 1500-tallet, som er systemer for å rett og slett klare å håndtere denne, disse nye listene våre som bare blir større og større. Så du kan si det sånn at vi på en måte konvergerer da, mot større institusjoner, mer hierarki, putter flere nye ting oppå. Hvis vi skal effektivisere sentralbanken i EU, hva er løsningen da? En verdensbank må jo være løsningen da, noe oppå der igjen. Så bare fortsett å putte oppå biter, få det standardisert og få det til å fungere mer effektivt. Så hvis vi da sier at x-aksen her ikke bare er tid, men også er sentralisering, så kan vi si at y-aksen her er desentralisering. Og da er blockchain her oppe. Og det er det som gjør at blockchain er så vanskelig å forstå, er min hypotese. Fordi hvis det bare var på en måte, sant, dobbelt bokføring, modern byråkrati, blockchain, så kan vi på en måte forstå det den retningen som det går, det er måten det anvendes på. Men siden det er noe helt annet, så er det veldig vanskelig for oss å forstå hva er det betyr, hva er mulighetene. Altså det er rett og slett på en annen akse. Vi har hele tiden tenkt det er sånn vi driver samfunn, og så kommer noen her og sier hva vi gjør på denne måten. Og det jeg mener da, er at det som kommer til å endres først av blockchain, er de tingene som er blitt funnet opp nyest i samfunnet. Sånn som da moderne byråkrati. Bitcoin sikter vi inn mot å konkurrere mot banker og sentralbanker, som jeg da tror er ganske vanskelig, siden vi har hatt de i samfunnet vårt i såpass lang tid. Spørsmålet er jo da om vi klarer å desentralisere noen av disse tingene, og at det vil gi oss større effektivitet, og på en måte trekke disse tingene opp fra sentralisering til desentralisering. Så hvis vi går tilbake til den tegningen, 2500 før Kristus, før våre egne lister, fra 1500-tallet og fremover, bare blitt bedre og bedre på da, institusjoner og større hierarkier, til da blockchain, alle går tilbake til å føre sine egne lister, men denne gang med en global blockchain i midten, som passer på at alle listene er korrekte og oppdaterte til enhver tid, sånn at det ikke går an at det skjer feil med eller uten vilje. Som igjen da vil være mer effektivt. Det finnes tre hovedretninger innenfor blockchain. Og dette tror jeg også er en av grunnene til at blockchain er litt vanskelig å forstå. For jeg tror ganske mange her kan ha lest nok saker eller hørt nok om blockchain eller bitcoin eller et eller annet, til å tenke at de forstår hva blockchain er. Og så snakker de med noen nye folk, og så plutselig tenker de, åja, jeg forstod ingenting. Og det er fordi at det er tre helt forskjellige ting. Alle disse tingene kalles blockchain. Det burde det ikke. Det burde kalles tre helt forskjellige ting. Og da er det viktig at vi har en form for idé om når noen sier blockchain. Hvilken er det du snakker om nå? For dette er tre forskjellige ting. Og jeg skal gå gjennom det. Det ene er bitcoin og kryptovaluta. Så jeg har brukt bitcoin-logoen som et eksempel på kryptovaluta. Det finnes mange. Det finnes, la oss si, 1000 kryptovaluta faktisk. Hvor da bitcoin er by far den største. Av all verdien som ligger i kryptovaluta, så er bitcoin 38% cirka av, som er 60% da, er 62, er de andre 900 blockchainene. En bitcoin-kryptovaluta er åpen, som vil si at hvem som helst kan ta del i nettverket og bruke det. Det er ingen som du blir ikke medlem i bitcoin på samme måte som du blir kunde hos DNB. Det er desentralisert, som betyr at det drives av maskiner over hele verden, så det er ikke sånn at du har den mye mer motstandsdyktig da, enn for eksempel Vipps, som av og til går ned, fordi at det her er drevet av maskiner
i en mesh-nettverk over hele verden. Og det er en digital valuta. Det ble skapt som en reaksjon på finanskrisen i 2008, eller det ble i hvert fall lansert som en reaksjon på det. Det kan være at jeg drev med det en periode før det. Og målet de, skal man si, deres value proposition, og nå snakker om bitcoin spesifikt, og ikke kryptovaluta, det er å lage en ny gullstandard. Det er at finanseliten ødela for oss i 2008, hvis vi går tilbake til et system som en gullstandard, i stedet for å ha en rente som blir satt, så vil vi få en mer stabil økonomi. Deres value proposition, kan du si. Så de vil gjerne fjerne sentralbanker, kanskje gjerne til og med fjerne banker, fordi at det finnes da 2 milliarder unbanked i verden, som det heter. Noen sier 3 milliarder, det er litt opp og ned, men det er altså mange som ikke har tilgang til de tingene vi har, som vil si å putte pengene et sted hvor de ikke blir stjålet, for andre må gjemme de i en tin can under sengen, og da er det dumt hvis noen tar dem hvis du er på jobb, eller de har ikke tilgang til lån, som er enda viktigere. Og de har da sayingen at de kan være din egen bank, og du kan ha din egen bank i lommen. Noe helt annet enn det er Ethereum og det man kan kalle åpne virtuelle datamaskiner. Ethereum er da et eksempel på flere av de, og er den nest største blokkjeden i verden. Så Bitcoin og Ethereum sammen er de største. Det er en smart kontraktplattform. Jeg skal snakke mer om hva det betyr. Hvor mange her mener de har en formening om hva smart kontrakter er? Jeg skal ikke peke på de og få de til å si noe. En for Brønnøysund. 2. Ok, ikke så mange. Da har vi en oppgave foran oss i dag. Og det er altså som sagt en åpen delsensert virtuell maskin. Hvem har vekket Amazon Web Services, eller da Google Cloud og så videre? Litt flere? Ok. Amazon Web Services er at i stedet for at du har en server i kjelleren, så laster du det opp i clouden som dette. Amazon sin heter Amazon Web Services. Og som ble nevnt her i innledningen, så er det sånn at når folk tenker på clouden, og kanskje første gang de hørte om clouden, så ser du for deg en sånn ting der ute som du bare laster det opp i, og så forsvinner problemene endelig, og så er det til og med rimelig. Clouden, altså Richard Stallman, en sånn personvernsaktivist, sier det finnes ikke noen cloud, det finnes bare andre personers datamaskiner. Og som vi så med Snowden-leaksen og så videre, så ser vi at USA har faktisk sett på disse dataene og brukt det til personovervåkning, men også til å hente ut bedriftshemmeligheter. Ethereum er på en måte denne clouden som dere så for dere første gangen dere har hørt om clouden. Det er en global datamaskin som drives i sum av maskiner over hele verden. 20 000 maskiner står og holder på med minioppgaver, ser seg hva de holder på med inn på der, har ikke nok data til å sette det sammen til noe av verdi. Men du sier altså, her er oppgaven, og så får du tilbake et resultat av clouden. Så på en måte er dette the real cloud. Det tredje er da Hyperledger og andre DLT'er. Private Distributed Ledger Technologies. Hyperledger er der, og DLT'er er der som IBM, Deloitte, Accenture, KPMG og hele den rekken der satser. Og dette er da en blockchain som du setter i kjelleren på kontoret deres, og så kanskje en hos DNB og en hos Revisorforeningen, og så lager du egne noder og setter opp din egen blockkjede. Da kan du unngå masse ting som de regulatoriske utfordringene, med at du laster det opp i en form for global cloud, hvordan fungerer GDPR der, mens du har full kontroll hvis du setter det opp selv. Det er en form for intranett, kan du si. Når internett kom, så sa alle bedriftene at internett er kult, men det er intranett som er fremtiden. For da kunne de sette opp et intranett mellom kontoret sitt i Los Angeles og Amsterdam, og så kunne de sende e-post frem og tilbake, veldig mye mer effektivt enn post, og de kunne sende store filer og tilgang til de samme dataen. Så de sa at dette er bra, det er innestengt, folk får ikke tilgang til dataen våre. Men vi vet jo alle at det var internett som vant, og ikke intranett som vant konkurransen om intranett versus internett. Og jeg tror vi vil se det samme her. Hvor da? Dette er det enkleste å komme i gang med. Det har absolutt verdi. Det er ikke som om det ikke har noen verdi. Enkelt å komme igjen med, enkelt regulatorisk. Og det er rett og slett å putte tåene i vannet og kjenne litt på det og teste litt ut. Så hvem er bedre enn å selge denne ideen om sånne private blockchains, som jeg er litt negativ til, enn IBM, som er forkjemperen for det. Jeg tenkte derfor å kjøre i gang en liten video som viser hvordan de tenker
at denne tredje, for det finnes jo tre helt forskjellige retninger, den tredje retningen av blockchain kan brukes. Car companies make leasing look easy, but in reality, it can be quite complicated. A significant challenge faced by today's car leasing networks is that even though the physical supply chain is usually integrated, the supporting information systems are often fragmented. Imagine a world where every participant in this network could monitor, access and share, and analyze consistent and up-to-date information, irrespective of where the vehicle is in its life cycle. Imagine one agreed view of the complete vehicle history, and how this would improve service, warranty, and/or recall costs. By providing an agreed, shared record of vehicle information, as it's transferred across the supply chain, blockchain solutions from IBM can deliver just that. Let's take a look at how this would work. The government regulator creates and populates the registration for the new vehicle, which is loaded onto the blockchain. The smart contract ensures that only the regulator can do this. The regulator then transfers ownership of the vehicle to the manufacturer by invoking a transaction on the blockchain. The transaction is verified if all relevant parties agree. This is referred to as consensus, and it's made more efficient through blockchain usage. IBM blockchain allows the validation method to be tailored to meet the needs of the business network. The manufacturer adds the make, model, and vehicle identification number to the vehicle template, again, as permitted by the smart contract. This update is visible to all members of the supply chain with the right permission. For example, dealerships in the network can see the new stock availability. The vehicle can then be transferred to the dealership on execution of a smart contract of sale. Again, the transaction is verified if all relevant parties agree and the vehicle template on the blockchain updated for all members of the network with appropriate permissions to see. After the vehicle is... Bla bla. Han fortsetter å snakke en stund om dette. Og som dere forstår, så den der gule tingen i midten der, det en sentralisert database som på tvers av alle selskapene. Men det ikke en sentralisert database, det i stedet for en blokkjede. Så i stedet for at hver av disse leddene har hver sin database, sånn som det i dag, i en supply chain, så får du, kanskje sier du Mersk, så får du en shipment av biler. Da det først når den shipmenten kommer til kajen, at du legger inn i systemet ditt, her det 1000 biler, og når du har levert dem på andre siden, så det egentlig bare å slette dem ut. Men her får du da en database som sier noe om hvor bilene hvor de beveger seg, nå de på skipet, nå går du over der, blir den skadet under frakt, og så videre, sånn at du får da et mer effektivt og mer feilfritt system på grunn av at det var én felles database i stedet for 1000 forskjellige. Så for disse DLT-ene, den tredje retningen altså, så er det supply chains, verdikjeder, som det mest spennende caset. Hvis vi snakker om banker og kryptovaluta, og ser vekk fra dette med en ny gullstandard som skal endre hele verden, så synes banker det interessant med internasjonale transaksjoner. I dag er det en ganske dyr og rar affære, hvor du da fra Sending Bank her, ser at du står her nede og gir pengene dine til Sending Bank, det kanskje Fana Sparebank, og så skal de få pengene til Western Union, Union Square i San Francisco. Så tar de pengene, og så gjør de et søk gjennom SWIFT-nettverket og finner hvordan det pengene kan bevege seg. De kan ikke sende pengene direkte, fordi de vil ha en bilateral avtale med den banken de sender penger til, om hvem er det som er ansvarlig for de pengene til hvert tidspunkt. Det skal ikke skje at de sitter med risikoen for de pengene en millisekund lenger enn de nødvendig for dem. Så da sender de pengene til DNB. For DNB har et hav med avtaler internasjonalt. Så de fleste har da bruker det som correspondence banks med dette. DNB tar da og sender det gjennom de bilaterale avtalene sine. Ding, ding, ding. Kanskje 7 ledd. Hver av de skal ha en liten fee, konvertere det til sin valuta og ha en prosess. Og så dukker pengene opp der som pengene skulle. X antall dager senere. Det finnes ingen standard for dette. Og du kan heller ikke, det en svart boks der, så du vet ikke hvor pengene hen. Du vet heller ikke hvor mye de kommer til å koste, for du vet ikke hva de tar i fees. Så det betyr at når pengene dukker opp en gang, forhåpentligvis, så sier de, det ble 7 kroner. Åja, det var såpass, ja. Det kunne du ikke si på forhånd. Dette kan bli bedre gjennom at Sending Bank, Fana Sparebank, kan sende penger rett til en annen bank med kryptovaluta.
Og da kan jeg spare penger gjennom hele denne kjeden. Her kan dere se forskjellen på nivåene på en måte. For en person, en privatperson som har bitcoin her, kan sende penger direkte til mottakeren her, uten bankene. Eller man kan gjøre det i sikkerheten og tilbud som banken leverer, at banken gjør det til bank. Så det en løsning som både privatpersonen kan bruke direkte, eller et selskap direkte til en annen, til et annet selskap, eller at bankene gjør det for deg. Så hva har vi lært til nå? Teste nye ting i dag med litt sånn checkpoints underveis. Vi har lært at samfunnet konvergerer mot effektivisering, det bra, gjennom sentralisering. Og vi har lært at blockchain delt inn i tre hovedretninger. Kryptovaluta som bitcoin, plattformer, clouden som Ethereum, og private DLT-er som IBM Hyperledger. Videre nå skal jeg fokusere på disse to, om du vil, altså det som kalles da public chains versus private chains. Og for å fortsette å tegne et kart over dette, så vi kan visualisere litt hvordan dette henger sammen, så kan du si at det starter da med bitcoin i midten her, og utifra det så har det kommet et hav med kryptovalutaer og plattformer og forskjellige ting. Den nordlige halvkulen her, det kryptovalutaer, mens den sørlige halvkulen, det plattformer. Så det på en måte da inndeling av de to fra forrige figur, som da Ethereum Bitcoin, det da nord og sør her. Så da har du kryptovalutaer, som Litecoin, IOTA, Bitcoin Cash og så videre. De gjør mer eller mindre samme. Litt forskjellige value proposition, som vi gjør det litt raskere, men litt mindre sikkert, vi gjør det billigere eller forskjellige ting. Så har du sånne personvernscoins. Det disse som da staten burde være nervøse for, fordi at det ikke enkelt å være anonym med Bitcoin. Det egentlig ganske mulig å finne ut hva tid du putter dine vanlige penger inn for å få Bitcoin tilbake, og tracke det. De klarte jo å ta denne Silk Road-personen som lagde en børs online for å kjøpe ulovlige ting. Mens disse valutaene her er lagt for sånn ekte personer, kan man si. Det er skjult hvem som er senderen og så videre. Og hvis vi skal snakke om ting som kan være skummelt for samfunnet, så det er hovedsak de. Men det er også bra for privatpersoner, sier en stat hvor du ikke vil bli fratatt pengene. Så det er alltid en avveining da. Så har du settlement networks, som er som jeg nevnte om dette med å overføre penger fra en bank til en annen bank. Overlay services, kjedelig. Smart kontraktplattformer, det er da Ethereum som jeg nevnte, og noen andre. Og så tokens som står der. Og disse her, de ligger da oppå her, hvis det mening. Så hvis du lager Tron eller Status eller EOS, så lager du det oppå Ethereum. Så Ethereum er da plattform som du gjør det oppå. Så her er det delt inn i Bitcoin og kryptovaluta på nord, og smart kontraktplattformer på sør. Og for å snakke litt om da, hvordan disse plattformene og smartkontraktene brukes, så skal jeg vise en ny video av et selskap som heter AXA. Ganske kjent internasjonalt fordi at det er et av verdens største, eller det er verdens største forsikringsselskap. Men siden vi har alle gjensidige og store brandene her i landet, så kjenner ikke vi så godt til det. Og de har da lagt en løsning på blockchain som er i produksjon i dag. You don't like to be delayed, neither do we. But when it happens, there is nothing you can do except hope for some assistance from your airline. You have travel insurance? Fine. But are you covered for plane delay? Whatever the cause of the delay? Not so sure. Even when you are eligible for a compensation, it can be a bit painful to get it. At Busy, we transform your hassle into financial benefit. Purchase Busy at busy.axa and get compensated instantly. No need to ask for it, no paperwork, no wasted time. Fizzy is a next generation parametric insurer. Fizzy is transparent. The amount of the compensation is displayed to you before you buy and stored in a blockchain. Fizzy cannot change terms after your purchase. Fizzy is easy. You don't need to ask for compensation. If your plane is late by more than 2 hours, public databases of plane status information will automatically trigger your compensation. Fizzy is fast. You are notified of your compensation minutes after your plane lands. Fizzy is sure. Your insurance works in 100% of cases, whatever the cause of delay. Fizzy. You will learn to love delay.
så sånn dette fungerer, det at det en enkel smart kontrakt. Det ikke mange linjer kode, så det ikke snakk om et veldig stort utviklingsprosjekt, hvor det står putt inn navnet ditt, putt inn hvilket fly du skal ta, og putt inn noen penger inn i smart kontrakten. Det et nytt konsept som ikke finnes fra før, men du kan altså putte penger inn i smart kontrakt. Og da kommer de pengene kun ut igjen på en måte, og det gjennom at kriteriet oppfylt. Og det ikke noen personer som da sitter og følger med på om det har skjedd, men den begynner da å sjekke Avinor-data fortløpende, og hvis ditt fly forsinket, så utbetales det penger. Så dette da det som en smart kontrakt, det få linjer kode som automatiserer disse prosessene, og grunnen til det kalles en kontrakt, kan du si, det litt feil. Det noen som sier at smart kontrakter verken smarte, for de ganske simple, og de i hvert fall ikke en kontrakt, for de ikke noe juridisk bindende. Men det i hvert fall noe det blir kalt. Og ideen da at det følger kun de reglene som står der, og du går ikke an å overstyre dem. Så da har noen tatt den ideen da, siden det såpass enkelt, og lagt det open source, Wikipedia om du vil, og sagt at du skriver putt penger inn, sjekk fly, utbetal penger hvis flyet forsinket. Dette driver da uten overhead og uten noen form for fortjeneste. Det rett og slett din counterpart, din motpart i og kjøpforsikringen er en smart kontrakt som ikke har noen intensjon om profitt. Så det vil si at dette den billigste forsikringen som mulig å kjøpe. Og det ganske vanskelig å konkurrere med ting som drives uten profitt og uten overhead. Denne ligger jo bare der å kjøre. Det også verdt å nevne at dette kanskje første gang i historien at det finnes et nytt sted å putte penger. For rent juridisk er det ikke så mange steder i dag at det noen hovedindelinger av hvor penger ligger. Det som hos en privatperson, hos et selskap, og så kan du også legge det på gulvet. Men utenom det så er det hovedindelingene. Det alltid noen kan peke på og si liksom, du ansvarlig for de pengene. Men du kan også laste det opp en smart kontrakt som drives av nettverk og 7000 maskiner og ingen er eieren av. Hvis dette hadde vært en ulovlig i stedet for, hvordan skulle du stoppe det? Hvis det drives til 20.000 maskinene, det ingen eier av det. Så det utfordringer å konkurrere med, og det utfordringer når det kommer til hvordan samfunnet skal forholde seg til sånne systemer som driver seg selv, i mye større grad enn Wikipedia. Altså, Wikipedia ligger jo på en server og har en organisasjon, så du kan si sånn, ikke gjør det. Men her ligger altså dette bare ut på denne clouden, uten at du kan peke på noen og si, ta det ned. Kjenner alle til Gartner Hype Cycle? Gartner Hype Cycle går sånn som dette. Rett opp, rett ned og bort. De sier at all teknologi som kommer følger da denne Hype Cycle i løpet av en periode på 1-10 år. Sånn at en ny teknologi kommer her, og så sier jeg sånn, wow, dette kommer til å bli fantastisk, en voldsom hype, sånn som jeg nå står og gjør for dere om blockchain. Og så får du en realisering, en korreksjon om du vil, hvor folk sier, dette kommer til å ta lengre tid enn vi trodde, og det kanskje ikke så fantastisk. Så når internett kommer, så sa alle, dette kommer til å revolusjonere verden. Vi kommer til å kunne se film hjemme når vi vil, og betale nesten ingenting for det. Vi kommer til å kunne handle aksjer og mat hjemmefra. Til noen sier forsiden av DN stod det internett er en flopp, det kommer ikke til å levere noen ting. Men står i dag, så har det kommet til mainstream, og vi ser at vi har fått akkurat de tingene vi ble lovt. Vi har et leksikon som globalt og oppdatert av samtlige. Internetten flyr fritt, og vi har netthandel og så videre. Så Gartner, det et analyseselskap, har da sagt at kryptovaluta på vei inn i mainstream. Det har vært gjennom sin topp og gjennom sin dal, og nå er det bare på vei til å bli en standard, om du vil. Blockchain og smartkontrakter, altså Ethereum, om du vil, som jeg nevnte tidligere, det på vei ned i denne dalen. Det veldig dumt for meg som prøver å drive et selskap på dette fundamentet. Så det ICOs, det skal jeg snakke litt om nå, sånn at alle forstår hva det for noe. Og så det autonome selskaper som er på vei opp på hypen, som var det jeg akkurat snakket om, altså systemer som driver seg selv, uten noen form for overhead, og kanskje uten intensjon om profitt. Når jeg får snakke om Gartner, så kan jeg hive opp denne. Det på en måte bare et bevis om at jeg ikke bare står og hype noe, men at de mener at det har verdi. Så først står fase 1, frem til 2022, så har du irrational exuberance, er det meg, hvor du har en voldsom growth, og så går den growthen litt ned, mens det samtidig da beplytter mer og mer penger, business value, inn i blockchain. Så det en stund da, kan du si, til denne startup-men kommer til å ha profitt, men da i 2030 så ser det lovende ut. Så nå tenkte jeg å snakke litt om ICOs. En token, som det kalles, eller en coin, er egentlig kanskje å se på som en jetong. Når du går inn i et kasino,
så gir du dine ekte penger til mannen bak kassen, og så får du skjetonger tilbake, som kun gyldig der inne, og så går du og leker deg inne på de maskinene, får du gå ut igjen, leverer inn i skjetongene, og får penger tilbake. Disse nettverkene som lages på blockchain, lager hver sin coin, og du tar da med deg din coin inn i det systemet, og bruker det kun der, og så tar du med deg ut igjen når du ferdig. Jeg skal komme med et eksempel på hvordan det fungerer. Så en ICO er at du har en idé til en sånn nettverksvirksomhet, altså et sånt kasino om du vil, hvor du kan ta med deg skjetongen inn. Du har et white paper, en 7-siders idé du skriver, du går inn der, og så kan du leie bil, et eller annet. Og så har du en smart kontrakt, hvor det står sånn at hver penger du putter inn, så får du da coins tilbake igjen. Og så kjører du en ICO, en initial coin offering, som da vil si at du tar og trykker opp et hav av disse coinsene som har null verdi, men en lovnad om at du skal bygge denne tingen du skriver whitepaperet, og så kjøper folk det i håp om at du skal få fortjeneste senere. Så her er det mye, det her er Ville Vesten om dagen, så her er det mye scams, det er farlig, det er mange som er ute og anbefaler å styre unna med god grunn, men det er også avsindige mengder som er hentet inn til nye prosjekter med denne måten å hente inn penger på. Så det er helt klart verdt å nevne. Et eksempel på en sånn, nå kaller det for kasino, men det er ingenting med kasino å gjøre, men altså et sånt, en sånn nettverksapp da, er Storage, som jeg skal vise dere nå hvis jeg finner musen. Der er den. Ja. Imagine if the cloud wasn't up here, but down here, with us. That's storage. Storage is a cloud shared by the community. It's potentially the largest, cheapest, and most secure cloud available. What you share is what you get. You could even be paid by renting your extra space. But how is it more secure? Each file is shredded, encrypted, and spread across the network until you're ready to use it again. And you can be sure the files are safe because the keys are in your pocket, not a company's. Only you have access to your stuff. Because the network is shared, you don't have to worry about slow download speeds coming from one place. We're all helping to make the system blazing fast. And if you have some extra space lying around, you'll get paid by users who need more than they can share. It's like renting out your empty hard drives. A cloud with security, no downtime, and speed at a fraction of the cost. Wow. Så dette er jo da Dropbox, bare at i stedet for at Dropbox eier et hav med servere, så tar de og sier at dere er leverandøren. Akkurat som Airbnb, i stedet for at du har et hav med hoteller, så sier du vi er kun mellomleddet her, viser om du vil, som fasiliterer deg, mens det er alle andre som har lagringsplassen, og alle andre som faktisk bruker lagringsplassen. Så her er det da sånn at når du sier jeg er villig til å dele 200 GB av min maskin, så lages det storage coins, som er da verdivalutaen inn på dette systemet, til deg fordi du bidrar med det. Og hvis du har lyst til å leie lagringsplass i sted, så må du betale med storage coins. Det er det eneste storage coins gjør. Og sånne systemer finnes det nå mange tusen av. Der gikk litt fort. Hundreds of organizations raised more than $1.2 billion in 2017 på ICOs. Så det er altså mer penger, det er mye mer penger, enn det som har kommet fra VC og seed til internettselskaper i samme periode. Og i løpet av Q1 2018 så er det hentet inn mer enn 2017. Så det her er en helt ekstrem boble som foregår nå. Jeg suser litt fremover. Vi har lært at autonome selskaper kan drives uten overhead og vanskelig å konkurrere med. Vi har lært om en ny type kapitalinnhenting. Og for å dra kjapt gjennom det. Hvis vi hadde puttet pengene våre på en smartkontrakt, altså norsk krone, så kunne du lagt inn logikk inn i den. I dag er det sånn at vi har et lovverk og en aksjeavtale, du har forskjellige regler her, og så har du fysiske ting som beviser hva du har her. Og disse bruker vi sammen. Sånn at hvis du har en aksje i noe, så går du til aksjeloven for å bevise hva det betyr. Mens i smartkontrakter så programmerer du disse reglene inn i hver enkelt mynt, inn i hver enkelt aksje, og så passer den på at det overholdes automatisk. Så det vil si at vi snakker om moms, eller andre regler som
penger faller under, så kan den programmeres til å forstå hva den blir brukt til. Nå handler det om cola, du skal ikke drikke den der, ergo 12% moms. Dette kan programmeres inn i myntene, og pengene kan deles vei allerede ved handel, i stedet for at du da må vente 2 måneder på å gjøre det oppgjøret. Så det vil si at man kan automatisere ting i fremtiden som kan gi oss mer byråkrati, men med mindre faktisk byråkrati. Et eksempel ville vært at hvis Stortinget i dag vedtok at vi skal ha en redusert moms, eller kanskje ingen moms, for folk som har blitt påvist at de er kreftsyke, så ville man måtte ha et frukt- og grønt etat, som tok imot kvitteringer fra alle sammen, og så sjekket om det var riktig, snakket med sykehuset, det går jo ikke, så da må du gå og hente denne testen og sende til dem. Og så på bakgrunnen av det kan du få tilbake de 12 kronene. Men hvis du programmerer dette inn i mynten, med personvernet som også ligger i blockchain, så kan den mynten vite at du er syk, for at den kan sjekke det mot helsedataen, uten at de får vite i butikken, trekke fra momsen, og gjøre dette automatisk. Alle må kutte. Nei, altså, ja, bare de som har blockchain-penger kan få den funksjonen. Så det vil si, hvis du kommer med cash, så måtte du sende en kvittering på gamle måten. Men du må ikke ha alle over først. Du kunne bare sagt, hvis du har gamle penger, så fungerer, så får ikke du den fordelen. Så alle må ikke over, men for å få fordelen, så må du over. Strukturerte data ble også nevnt i innledningen. Jeg vet ikke om alle vet forskjellen på strukturerte og ustrukturerte data. Men hvis du ser på et tekstfelt, så er kanskje det definisjonen på ustrukturert data. Si at det er en kunde som ringer inn til deg, og så skriver du «han var veldig sint» eller et eller annet tekst, så det er ustrukturert data, for det er bare et eller annet som du har skrevet inn. Det motsatte av ustrukturert data, altså strukturert data, det er data som er datamaskin-gjenkjennbart. Si et årstall som er skrevet på akkurat samme måte, at du skriver en adresse, kanskje en gårds- og bruksnummer, som du kan pekantere det, versus at du sier til venstre for det røde huset, bortenfor Lisa. Så det å definere ting som en datamaskin forstår, strukturert data, det er det vi vil som samfunn, fordi det er da disse tingene kan ta del i den eksponensielle utviklingen som data har. Alle datafelt som er ustrukturerte vil ikke ta del i denne datautviklingen, fordi det trenger sin person til å lese og forstå hva som står der. Så hvem kan løse dette? AI. AI forsøker å strukturere ustrukturert data ved å da lese gjennom såpass mange dokumenter at han kunne si sånn, her virker det som at kundebehandleren prøver å si at kunden var sint, sånn at du kan da få strukturerte data ut av ustrukturerte data. Du kan si at det er hovedmåten AI blir brukt på. Så finnes det også en annen, og det er selvkjørende biler i Siri som forstår hva du sier, og så videre. Det er 2 forskjellige typer AI. Den måten når folk snakker om AI i Norge, så er det snakk om det å strukturere ustrukturert data i all hovedsak. Ja, det er AI. Så AI og blockchain er direkte konkurrenter. For blockchain vil også strukturere data. Så derfor kom jeg en form for oppfordring til å si at hver gang man skal vurdere å ha noe innovasjonsbudsjett på blockchain eller på AI, velg blockchain. Og jeg skal forklare hvorfor. Her kan du si en form for stack av hvordan vi gjør en handel i dag. Du gir cash, du får et objekt tilbake, handel er gjennomført. Så bruker du da en bank i stedet for, som gjør at du da slipper å utveksle den cashen mye enklere, i hvert fall hvis du snakker om store summer. Og så har du betalingsnettverk oppå der. Du slipper til og med å sende inn den sjekken. Du kan bare vipse pengene, kjempeenkelt. Så får butikken et bilag, og du får en kvittering. Dette legger du da inn i regnskapssystemet ditt, som går til revisjon, som blir innrapportert. Og så, hvis du er uheldig, så får du litt tilsyn. Og det da AI-lovet, det er å gå inn her og si den kvitteringen, den kan du bare ta bilde av, og så kan jeg forstå hva du har handlet. Lese teksten. Å ja, du var på Jensens butikk og kjøpte bøker. Bøker er 0% moms på. Og så kan den regnskapsføre dette for deg. Det gjør også jobben enklere for revisjonen, så lenge de har tillit til at AI gjør noe rett. Så det vil si at revisjonen går mer på om gjør AI en rett her, enn faktisk hva som er lagt inn.
som du kan si at derfor går litt inn i revisjon den AI-en. Og så går den litt inn i betalingsnettverket, fordi at det mulig å se for seg at den kan kommunisere med Visa og sjekke at transaksjonen faktisk har skjedd. Så du kan se penger gikk fra Visa til den butikken, det kvitteringen, og så kan du følge dette leddet. Og så kan da revisjonsselskaper få seg en bitteliten AI, som tar og sjekker da, at den andre AI-en har rett, en form for en motpart. Da. Sånn at når jeg sender mitt regnskap, så kan regnskapsrevisjonen ta og sjekke at min AI har rett. Og så får tilsynet en liten AI som kan passe på at ting ser rett ut i samfunnet. Så da blir det seende sånn ut. Det er, liksom, det er lovnaden. Så i dag var stacken sånn, og som AI, pa-pow! Mindre stack. Mens blockchain, den gjør dette. Så det er noe helt annet. Det vil ta lengre tid enn AI, det er det ikke tvil om. Altså, AI kan du liksom ta i bruk nå, det fungerer ikke kjempebra, men dette er å endre hva handel er for noe. Og da er det sånn at handelen skjer. Da er transaksjonen kvitteringen. Dette fungerer best med et digitalt kjøp, for da kan du si at når pengene går en vei, så er det kvitteringen på at det skjedde. Og den transaksjonen, det er jo også din lisensnøkkel på det du kjøpte. Det må ikke være digitalt, men man kan selvfølgelig gjøre dette også med cola og så videre, men da får du ikke den samme trackabilityen. Så transaksjonen her, er kvitteringen, det er bilaget. You can't have one without the other. Det er jo en og samme ting. Og det vil si at banken, jeg tror ikke de forsvinner. Jeg tror banker har masse å levere, altså lån for eksempel, og kanskje sikkerhet i hva som foregår her. Men derfor er det at man, i stedet for at den er del av stacken, så blir det her bare en liten sånn ting ut på høyre side der, som kan levere noen funksjonalitet for de som vil gjøre denne handelen. Betalingsnettverk er del av blokkjeden. Det å betale, sende penger er ikke noe du trenger noen til å fasilitere for deg. Du bare sier hvem som skal ha pengene, og så går pengene ditt uten betalingsnettverk. Innrapportering, altså når transaksjonen er handel, så vil det si at beviset på at det har skjedd er det samme. Du kan følge det fra varelagret. Det kom 1000 colaflasker inn på varelagret. Den ble solgt for så mange kroner til han, og nå har han tatt med seg colaen hjem. Alle disse tingene er på blokkjeden, og rapportering kan da staten følge med på fortløpende, sånn at du kan se hva som foregår i den blokkjeden, i stedet for at du må sende det inn en gang i året. Det er bare et resultat av handler. Så det er ikke at du først gjør en ting, og så loggfører det, og så reviderer det, og så sender det inn. Men det at du gjorde handling i seg selv, er noe som staten da kan se på. Og så får du da automatisk regnskapsføring gjennom disse smartkontraktene, hvor du da kan ta og skrive inn alle reglene som er ved en handel. En taxi vet alltid at momsen er 11%, sånn at når du da betaler med pengene i en taxi, så kan de 11% gå til skatteetaten med en gang, og han kan få de pengene han skal ha, uten at du da må sende momsoppgave. Så revisjonen har jeg latt stå igjen, fordi at jeg turde ikke noe annet. Men det må jo, altså, dette systemet må jo passes på til å gjøre rett, altså så lenge det fungerer, så går det bra. Men hvis vi kjenner datasystemet rett, så er det av og til noen utfordringer, og man må da kontrollere at dette fungerer riktig, og at man har tillit til det som har skjedd i systemet. Og tilsyn går ut ifra at staten kommer til å fortsette med, uansett hvor mange blokkjeder man har. Så, hva har vi lært i dag? Verden vil ha strukturerte data. Blockchain er kulere enn artificial intelligence. Blockchain er delt inn i tre hovedretninger. Effektivisering gjennom sentralisering. Perioden for det er over. Vi får nå effektivisering gjennom desentralisering. Autonome selskaper kan drive oss uten overhead, og smartkontrakter gir oss mer byråkrati med mindre byråkrati. Så for å avslutte, så vil jeg snakke om en fyr som heter Jeremy Rifkin. Han har fått kritikk for å drive med noe liksom pseudoscience, så ikke se på dette som forskning, men mer som en fyr som har gjort en big thinking og teknologioptimist, om du vil. Han sier at hver gang du får en stor endring i tre bransjer, samtidig så får du en industriell revolusjon. Så viser han til den første industrielle revolusjonen og sier, eller de tre bransjene da, det er energi, det er transport og det er kommunikasjon. Så den første industrielle revolusjonen, energi, kull, fant kull, veldig bra. Toget, kunne transportere ting kjempelangt, kjemperaskt. Og en steam-powered, altså en dampdrevet trykkemaskin. Før så måtte du stå og gjøre dette, som begrenset kraftig hvor mye du kunne trykke.
Men når du fant opp den, plutselig så var informasjonen fri. Du kan ønske du stå og trykke aviser hele natten om du ville. Den andre industrielle revolusjonen, elektrisitet, men også billig olje, transport, masseproduksjonen av bilen, og kommunikasjon, telefonen, som gjorde du på første gang kunne kommunisere i løpet av millisekunder over hele verden, i stedet for dager som tok med posten. Så da kom det spennende. Tredje industriell revolusjon. Han mener da at det er fornybar energi og desentraliserte virtuelle kraftnettverk. Så det vil si at alle kan ha et solcellepanel på taket, alle kan bidra inn i dette, i denne power griden, og summen av det kan være større enn å bygge liksom store kraftverk. Og så mener han også at fornybar energi allerede har vunnet, for hvis du ser på amerikanske fossilbrenselselskaper, så har de allerede kjøpt futures på å kjøpe fornybar energi av europeiske fornybar energiselskaper for 10 cent per kilowattimen om 10 år. Så de allerede satser på at de har tapt, kan du si. Innenfor transport så er det autonome biler og delingsøkonomi og 3D-printing som man ser på. Altså 3D-printing vil jo si at du ikke trenger å flytte ting inn i det hele tatt, for du lager det der du er. Delingsøkonomi er jo at du går og har nabobiler og så videre. Han påstår at du kan redusere antall biler med 80%. Det synes jeg høres mye ut, men han mener det. Og kommunikasjon? Blockchain. Fordi at når jeg da sier et virtuelt kraftnettverk hvor alle kan bidra inn, det vil si, jeg får starte et annet sted. Internett vi har i dag er internett av informasjon, the internet of information. Men blockchain er da the internet of value. Det er mulig å flytte verdi over internett. Og om den verdien er kroner, eller om det er da energi, ting som har verdi, så er blockchain det perfekte verktøy for å gjøre akkurat det. Og til at det er et desentralisert nettverk av sånne solcellepaneler over hele verden, som sammen skal automatisk drives uten for mye overhead, at det er effektivt. Blockchain er perfekt for det. Nabobil, og at biler deles og kjører rundt og holder på med dette, uten at et selskap sitter i midten og passer på at det er nok biler til hvert sted til hver tid, at det produseres nok biler. Blockchain er perfekt til det. Så han kaller det for the internet of cars, the internet of mobility, the internet of energy, og det er blockchain som muliggjør dette. Du kan dra det så langt som å si at på samme måte som dampmaskinen var teknologien som muliggjorde den første industrielle revolusjonen, så mener jeg at blockchain er teknologien som muliggjør den tredje industrielle revolusjonen. Takk. Ja, jeg må nesten si at jeg nærmer meg den konklusjonen at du har svar på nesten alle spørsmålene. Jeg synes dette var utrolig allreit, nyttig og forståelig. Takk. Og du satte i hvert fall litt perspektiv på dette for meg. Så jeg har åpenbart brukt mye tid på å lese og studere, som jeg kunne spart meg for hvis jeg hadde pratet med deg direkte. Så. Men vi har tid til noen få spørsmål hvis det er noen som har noe de lurer på. Dette var så klart at det var ingen som lurer på noe. Jeg vet at det er noen her som lurer på noe. Så ikke vær beskjedende. Men det er jo et spørsmål som jeg snakket om før her, så kan jeg gjerne stille, for da er jeg litt interessert i hva du vil svare på. Hvorfor har bitcoin en verdi? Ja, jeg synes det er det kjedeligste spørsmålet som finnes. Altså, jeg kan ikke svare på det. Kanskje Lasse Melum som kommer, som har skrevet en bok om penger, kan det. Altså, jeg er en teknolog av bakgrunn, og hva som er verdi, altså den filosofiske ideen om det, det kan ikke jeg svare på. Men i dagens samfunn så er det sånn at vår verdi settes av hva man er villig til å betale av noe. Alt sammen er flyktig i forhold til det, til og med valutaene i forhold til hverandre. Og sånn sett så er ikke bitcoin noe annet enn hvor mye du er villig til å betale for en Coca-Cola, eller for en dollar, eller hva som helst. Mm. Altså det andre som slo meg her, eller er det noen? Nei, det var en hånd. Ja, det var en hånd der, ja. Det er et veldig godt hørte alle det. Jeg skal gjenta det. Bakerst. Nei. Hun spurte om AI er jo mye nærmere å komme nå, så det kan kanskje teknisk sett være mulig å satse på begge deler, altså først AI og så blockchain.
hvordan skal du forholde deg til dette, denne tidsskiftingen da, av når teknologien kommer. Jeg mener, rent forretningsmessig, at hvis du putter masse penger i AI, så satser du på nåværende system, og du vil kjempe mot en form for endring, fordi du har investert så mye i den og opprettholder det. Å putte penger i det motsatte, å være først til et nytt system. Sånn at det går an i begge deler. Jeg tror det veldig vanskelig i styrer å få vedtatt at man først skal putte masse penger i en ting, som man vet kommer til å være utdatert om x antall år, i stedet for å begynne allerede nå å være først og best på den andre måten å gjøre det på. Ok, det, jeg vet ikke om den plansjen var tilpasset forsamlingen, da, men jeg merket med den siste, da, med den lange, med, hvor alt var inne i en strek, og så var det fortsatt revisjon og tilsyn, så jeg regner med at det mener du, og der har jeg jo med en optimistisk fremtid å se frem til, da, så det er jo veldig, veldig betryggende. Men tusen hjertelig takk for et veldig godt innlegg, så er det lunsj, og så er det... Og så er nå det åpnet for påmelding til Digitaliseringsakademiet, og for de som måtte lure på det, så får du faktisk i tillegg til at du får det veldig billig, så får du 25 etterutdanningstimer i løpet av de 4 dagene. Dette er et tilbud det ikke går an å si nei til. Vær så god, det er lunsj.